Åh! Vi satser på 1900. Det er sommerfilmalen av magen, altså. Ja, jeg lurer på hva det blir. Da har vi fått litt mer Magic Carp, og du må se her. Se her. Skal vi ta og skru ned exposure litt der. Se her. 399. Se nå, se nå. Så hvis vi da gjør, blar vi ned sånn. 400! Og så nå skal jeg farme litt mer for å kunne level opp litt på den der 155 da. Ja, da har vi fått den siste Magic Carpen, men vi glemte å så klart aktivere Lucky Egg. Det er veldig viktig. Så det første jeg skal ta i volvet var Sheller, eller Shelle som jeg kaller den. 412 er den på, så jeg er veldig spent på hva den blir. Jeg tenker 1000 altså. Så det er 1000? Ja. Ja. Ja, 1000. 1100. 1100. 1200. Gi oss 1200. Ah. 1200. Den hadde jeg ikke. Jeg har den ikke, du. Åh, hva blir det? Hva blir det? Har du den? Nei, jeg har den ikke. Nei, jeg har den faktisk ikke. Ikke heller. Åh, 1099. Da er det med. Sjukt. Han er godeste Lloyd, han sitter også og spiller. Han fikk jo en Nidoran. Nidoran, det er gutten. Det er gutten, ja, stemmer. Nidorin er jo jenta. Stemmer. Den her har kommet over 1000 i hvert fall. Gold Duck. 1290. 1290. Jeg håper på 1300. Åh, den var bra. 1372, den var... Den er bra. Den var nasty, ass. Den er nasty. Da. Oi, oi, oi. Da kommer det. Hype, folkens, hype. Nå kommer hypen. Nå kommer det vi gleder oss til. Skal vi se, vi skal ta en level opp en gang. Skal vi gjøre det? Nei, vi må level opp en gang. 159, ass. Ser du å level opp en gang til, da? Kan du level en gang til? Har du fortsatt? Jo, da er nok til to leveler til, du. Ja, ta en til. Det er hype. Oi, oi, oi. 162. Skal vi sjekke hva vi har råd til en til. Å, herregud. Vi har råd til en til, har vi ikke? Oi, oi, oi. Ja, da har vi råd til en til. Det er maksa. Der er maksa. 166 Magikarp. Nå. Å, fy søren, hva er det du får nå? Hva? Er vi klar? Nei, jeg må bare få zooma inn her. 100. Å, er vi klar? Herregud. Nå er det hype. Ja. Dette her er spennende. Åh! Hva håper jeg på? 1900. Fy fader, der er den også. Der er den, vet du. Åh! Vi satser på 1900. Fy fader, det er sommerfilmalen av magen, altså. Jeg lurer på hva det blir. 1766, det der er faktisk veldig bra. Det er bra. 1766, Gyarados. Jeg har aldri sett noe høyere på YouTube, jeg. Det er høyt, altså. 1600 er det største jeg har sett i Wolf. Hvorfor får jeg ikke lov å... Ja, den er maksa, ja. Ja, bra. Gratulerer så masse. Tusen takk. Woo! Da har vi en bam. Hype! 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 1766 Gyarados, oh my god. That's sick. It's absolutely sick. Men herregud, Kasper, nå har du Gyarados på 1766. Det er jævlig bra. Du har i Pokémon som er mye høyere enn meg. Ja, det er... Jeg synes det er rått, det. Så hvis dere klarer å få en sånn høyere enn det... Ja, vi vil gjerne se bilder. Send Kasper eller meg bildet. Ja, send bildet. Gjør det. Gjør det. Så snakkes vi en ny episode. Husk å sjekke ut Bootramp eller gutterommet på YouTube. Beskrivelse her nede. Like videoen, kommenter nede i kommentarfeltet, og abonner hvis du ikke har gjort det, fordi da blir du en Skyvisioner. Så ses vi til en ny video. Ha det bra.